Sliter din hund med mye dårlig mage, mye luft i magen, da kan Nutrima Digestive være en av de bedre alternativene for din hund. Ikke bare har det et høyt kjøttinnhold, det også glutenfritt, og i tillegg så bruker de aktiv kull for å binde avføringen, og yucca-ekstrakt for å redusere lukten på prompen.